Hei og hopp, velkommen tilbake til Malawis Take It Light-eventyr, som det heter. Jeg glemte å si at her hadde jeg utvidet litt for å få plass til dører. Og det var jo fordi denne her døren her var så mislykket og sånn, så det oljefeltet der skal jeg vel ta turen off-cam. Jeg var nettopp på bondegården og fjernet den andre døren der. Men nok om det. Nå skal vi nemlig gjøre om litt her. Skal vi se. Vi skal ha på plass igjen. Sånn. Nei, skal vi kjøre. Sånn. Og sånn. Og så tenkte jeg vi skulle ha et filter her. Ja, vi skal bruke det. Sånn. Der. Der må den justeres litt, men jeg har en et skrujern her. Sånn. Skal vi ta med oss det ut igjen og ordne her. Ja, vent litt, det var jo riktig. Det var jo akkurat som det skulle være. Ja, her har jeg vel egentlig tenkt å gjøre litt om. Og legge de... Åja, den skal ikke der det. Nå hadde jeg ikke så mange ut av de med meg tydeligvis. Så er vi klarer å unngå å ødelegge for mye ut av huset her. Det er veldig lett for når man holder på med de her rørene her, fordi man tar de så fort, og så er sånn som sandstone, den er også kjapp å ta. Så da blir det veldig fort til at man mer enn man egentlig hadde tenkt å gjøre. Så, der er de kommet. Skal vi se her. Jeg må vel ha noe scaffold her for å komme til. Sånn. Der, der. Ikke der. Ja. Dette er sånn som alltid skjer når jeg holder på å ta opp. Mens når jeg gjør det når jeg kjører, så pleier det å gå helt fint. Så. Der, der. Så, nå er vi klar å... Hvis vi hopper over... Det er nesten litt arg her. Det er sånn da. Så er vi langt borti. Men den var ikke helt inn i hjørnet. Men det gjør ikke så mye, for vi skal ordne en ting til her, nemlig. Da kan vi bare ta vekk de her. Sånn. Og der, og den tror jeg rett og slett skal gå sånn, ja. Skal vi se. Smooth. Sandstone. Sånn, sånn, sånn. Tadam! Og... Her. Skal vi inn i hjørnet. Var det... Ja, forresten, her var det vi skulle gjøre nå. Den skal vi slå av. Vi ser om det er nok til å... Nei, det var det ikke.
Irgendwie baut er auf Jana Liste. Da haben wir dann. Ruf hoch. Nein. Ja, er möchte mir einen Namen zu meine. Ich habe jetzt mal so ein. Ein små problem med leggårdene. Så det er også en grunn til at jeg driver på med dette her. Så, her var det jo bra at jeg hadde litt ekstra plass nå. For det som skjedde her litt tidligere, det var det at lavaen den kom ut av alle ut av alle de her tankene, men og så gikk det inn igjen i denne første her, den nærmeste her, og det gjorde noe for så vidt ikke så utrolig mye da, men jeg vet ikke at det skulle være sånn. Og ja, da må jeg ha en ut, ja. Hvorfor hopper hele tiden over en. Sånn. Der. Den skal koble sammen der. Sammen der, ja. Den kobler sammen der. Sånn. Da skal det være i orden. Og der er det ikke i orden. Da må vi ha. Sånn. Og jeg vet hva du tenker, du tenker. Var det ikke liksom snakk om resirkulering? Jo da, det var det jo. Her skal vi ha resirkulering. Ja, der er det ikke strøm, så har vi disse her. Bare setter de på plass. Nå skal jeg ta en liten test her med en av de. For nå er jeg redd for at det kan komme ting oppi der. Hvis de kommer oppi der, så er det bare fint. Ja. Og så skal vi ha noen sånne her på, nemlig. Det er derfor vi har disse Autarctic Gatesene. Her har vi vel flere. Så vi kan sette en på her også. Ja, og vi setter på en recycler til her. Så vi får brukt opp den aller siste. Sånn. Der. Så skal vi vel ha. Jeg tror vi skal ha lage oss noen iron. Iron pipes som vi kan bruke her. Ta og plassere de sånn. Ja, ta nå. Sånn, sånn. Og iron pipes, de er jo litt spesielle. Skal vi se, vi kan ta og ha flere iron pipes her. Hvor langt skal de. Vi tar det hele veien. Åja, der har du lurt deg med, ja. Du skal ikke være med. Restrictor. Skal vi se, der er det plass til strøm. Ja, da slenger vi bare på litt sånn gull her. De to skal bevære jern. Vil jeg tro. Sånn. Og så kan vi ta og bruke denne her rileia. Så vi skal ta vekk. Der. Vil ikke den? Kom da. Sånn. Rileia. Og den skal peke oppover.
Der, lille hullet ned. Der skal vi ha den vekk, så vi ikke gjør noe mer galt. Og vi har en Iron Transfer Pipe, den kan vi sette tilbake der. Og så må vi ha tangen vår. Og disse her er jo litt spesielle. Nå sier denne her at ting som kommer inn i denne pipen, de kan ikke gå noen steder. Når jeg sier sånn, da kan jeg gå den veien. Samme her, den veien. Ja, vent litt. Tok jeg dobbelt opp der. Hvorfor ikke det? Sånn, ja. Samme der. Samme der. Så ja, det kan ikke gå den eller den veien. Det kan komme opp gjennom den. Så her, ja. Det kan gå inn gjennom alle de, de hele og ut gjennom den blanke. Og der var det en dobbelt igjen. Og der. Sånn. Der, ja. Så begynner det å ligne på noe. Og så skal vi ta en tactic gate på det. Ja, det var jo akkurat nok til de jeg hadde. Og så tar vi, hvis det er noe igjen i venteri, så skal jeg ha en pulse. Jeg er litt usikker på om man pulser helt riktig om man. Altså, om man vil pulse hvis det er boss der også, liksom. Så, og så var det bare vi to igjen. Sånn. Og da. Venter jeg empty energy pulser. Ja. Sånn. Da begynner vi å snakke. Og ja, jeg må ha en til sånn her forresten. Relay var det gitt. Men det er no, ikke noe som haster. Men der kommer ikke det en ny lava for at de er slått av, men det er ikke så mye. Sånn. Skal vi hente oss noen... det får vi holde. Og så må vi hente oss noe kabelstone. Og nå skal vi selvfølgelig ut her. Vi skal i filteret, og vi skal plassere kabelstone. Og hva sier den da? Der, det var det som var til å begynne med. Og det regner jeg med er det riktige. Så. Vi prøver å sette på en pipe der. Og hvis alt stemmer nå. Der ja, der begynner det å komme inn cobblestones. Så jeg trengte jo egentlig ikke å ta med meg noen cobblestone her. Men det går nå. Så de kan jeg hive igjen. Jeg vil at ting skal gå fort. Ja, nå skal vi se hva som skjer med de to oppe der. Hvis ikke det skjer noe, så skal vi hive i cobblestone der. Det ser ut som at det går cobblestone opp, ja. Men de går på undersiden. Det skal de ikke gjøre. Så det må vi ordne opp i. Men... jeg tror jeg skal ta off-cam, så ikke det blir alt for mye sånn rot her. Og så skal vi se hva som skjer nå når der kommer det boss, nei ikke boss, men sånn her, hva det heter igjen da? Scrap. Ja, det var akkurat passe mengde med, i hvert fall et. Vi gjør sånn da. Åja, der var til og med tiden gått.
Skal vi se. Det denne her relay nå skal gjøre. Nei, det funktes ikke helt som det skulle. Kanskje det må inn på siden da? Åja. Det var ikke det som var feil. Det var det at han pekte feil vei. Det lille hullet skal være opp. Og da det store hullet ned. Åh, der var det jo ned. Sånn. Hvis jeg tar vekk en der, sånn. Så tror jeg det skal kunne være sånn som dette her. Der. Skal vi se nå. Få vekk det som ligger og slenger. Skal vi se om ikke... Jo, der ser det ut at det funker da. Sånn ja. Og de her, de kan vi gjøre sånn, og slenge de inn i her, og så blir de sendt videre. Haha! Så da har vi et fungerende system her. Og tweakes litt på, vi må ha noen sånne her paneler her. Og noen små ting, men i det store det hele så funker det. Skal vi se... Sånn... Skal vi se, kanskje vi skal ta og... Åja, god dag du! Siden det nå en gang er litt sånn tradisjon at jeg bruker litt lengre tid enn jeg har tenkt, så... Skal vi se hva vi skulle ha her. Stoppet ikke helt opp. Vi skulle ha kobber. Kobber. Vi tar med oss. Og der var det sandstorm for meg. Ta-da. Da løper vi. Sånn, skal vi ta og lukke døren etter oss her. Skal vi ta til og med å ordne litt opp etter oss. Sånn. Og så her skal vi ha kobber da. Kom igjen da. Nå skal vi komme sånn. Nå må jeg stå på en litt annen måte. Å, går det? Ikke det typisk. Hvordan kom det da? Plasserte jeg det? Nå skal vi ta og bruke denne her. Sånn. Og selvfølgelig så forsvant den ned der, ja. Skal vi ta og gjøre sånn. Det er enda mer kaos her. Skal vi ha den der, ja. Hopp. Og så på plass igjen med den. Haha. Sånn. Da kan jeg plassere disse her. Omtrent sånn. Ja. Og den. Ja, vi må ha en på siden her. Sånn. Og så kan vi plassere den der.
Ach, jawohl, es hat der Steuer. Und über Leute. So. So, wir gehen hier. Platzieren nicht. So ein Haar. Cobblestone. So, bleibe quitter. Og som du sikkert ser, så er det tenkt at det skal være ganske mange cobblestone. Åh, hva var det for noe? Åh, ikke si det da. Ikke si det. Nå vekk med dere. Nei. Jeg synes det hørte en eksplosjon. Ja, nei, men da sier jeg tulli du og pip pip.